Her står 3B. Jeg er medielærer. Følg med på denne sterke valgfilmen. Jeg snakket med mutteren og fatteren. De aksepterer forholdet vårt til tross for at de er av samme kjønn. Hurra! Vi vet at man kan stemme hvis man har fylt 18 år i løpet av 2011 og er norsk statsborger eller fra et nordisk land og registrert bosatt i Norge senest 30. juni. Ja. Eller hvis du er fra et annet land og registrert bosatt i Norge de tre siste årene før valgdagen. Nei. Nei, pokker! Da er det slutt mellom oss. Nei! Budskapet er klinkende klart. Vet ikke hvem som har stemmerett, så går det adundas med forholdet. Dere er altså stive som stokker spillmessig, altså. Dere ødelegger ganske mye.